Ja, det et veldig aktuelt spørsmål som dukker opp i forbindelse med 50-årsjubileet. ConocoPhillips tydelige på at vi ser store muligheter å utvikle mer på Greater Ekofisk, som vi sier. Og det tror vi i stor grad kan gjøres med ny teknologi, både innenfor produksjon, innenfor brønn og innenfor fasiliteter. Det store reserver igjen. Store ressurser igjen, og vi har gode anlegg. Vi har sentrale anlegg som relativt nyinvestert, slik at det gode år igjen å kunne drive Greater Ekofisk effektivt. Ja, vi holdt jo på med Thor som neste fase, det vi kaller for Thor 2. Det holdt vi på med noen år før oljeprisen falt i 2014. Vi så at vi hadde tenkt for konservativt på fasilitetssiden spesielt. Og vi hadde med oss et tankemønster som vi måtte kvitte oss med. Dårlige utsikter for videre oljepris gjorde at vi måtte tenke nytt. Så vi gikk ifra mer klassisk tenking inn i det vi kalte for en marginal konseptutvikling. Vi så på subsea, vi så på ubemannede løsninger, og vi jobbet 2-3 år der intenst med industrien, og så at vi kunne forbedre enhetskostnadene, capex per produsert oljefat, med ca. 50% i forhold til det vi var i ferd med å gjennomføre på et tidligere tidspunkt. Og gjennom de samarbeidene med industrien og vår tilnærming både på gjennomføringsmodeller, på fasilitetetssiden, og se gevinster i samarbeid med industrien på en ny måte, gjorde at vi fikk et veldig konkurransedyktig prosjekt som konkurrerte med investeringer i det store selskapet vårt.